Nå er det veldig lenge siden forrige vlogg. Det har jo vært påske og sånn, så jeg har liksom ikke satt i gang igjen alt dette der, og jeg er fortsatt inne i den der perioden min som jeg snakket om i forrige video-greier. Men i denne videoen her så tenkte jeg å starte på en litt nybegynner-serie i tillegg til minikutten min. For det er flere av dere som spurte om jeg kan legge ut sånn litt nybegynner-tips og litt nybegynner-program, for mange av de treningsprogrammene og treningsøktene jeg legger ut er litt teknisk for mange, i hvert fall nybegynnere, eller sånn. Jeg har jo trent i noen år, så ja, hva skal jeg si? Handler om erfaring, ikke sant? Så i denne videoen her tenkte jeg vi skulle starte med et veldig enkelt styrkeprogram som jeg tenkte jeg skulle ta dere med igjennom. Helt kropp, for det som er veldig viktig når du er nybegynner og skal for eksempel starte med å trene styrke, er at du ikke går for hardt ut. For mange kan jo ofte være supermotivert og endelig bestemme seg for å starte, og så begynner man å trene sånn 5-6 ganger i uka, og så er ikke kroppen din vant til noe belastning eller lite. Og det som skjer da er at du overbelaster musklene, du kjenner at du blir sliten, og man får egentlig ikke det overskuddet man egentlig skal få av trening. Så derfor er det veldig viktig å gå rolig ut i starten. Hvis du ikke er vant til å røre på deg noe i helt tatt, så er det veldig lurt å bare starte med gåturer. I moderat tempo så kan du øke til flere gåturer i uka. Men det skal jeg snakke litt nærmere om senere. Det jeg skal ta for meg i videoen her er et styrkeprogram. Fullkropp som kan kjøres 1-2 ganger i uka i starten av en treningsperiode, eller hvis du nettopp har startet og trent. Egentlig ganske greie øvelser. Ikke så mye teknisk der du må tenke på så mange forskjellige ting, mange forskjellige momenter i kroppen din. Veldig greie arbeidsbaner og så videre. Og det skal jo være... Jeg vil at du skal tenke på dem... forskjellige muskelgrupper vi jobber med, at du skal kjenne det der, og at du bare skal kunne tenke på noen små ting i de øvelsene du gjør da, så det blir lettest mulig for deg. Det er veldig lurt å kjøre fullkroppsprogram i starten av treningskarrieren din, hvis jeg skal kalle det. Og så skal man kjøre sånn typ 2-3 øvelser per muskelgruppe, for man skal ikke slite ut helt den muskelgruppa. Og ved å kjøre fullkropp også, så kan du kjøre de samme øvelsene 1-2-3 ganger i uka flere ganger, da, fordi du ikke kjører muskelgruppa til døden hver gang du trener, for eksempel som du gjør ved å ha kun en leg day da. Så nå kommer nybegynnerprogrammet. Veldig greie øvelser. Skal ta dere gjennom dem og forklare best mulig. Hvis det er noe mer, så må dere bare spørre i kommentarfeltet. Første øvelse vi starter med er nedtrekk. Det kan man gjøre i kabel eller maskin. Der jobber vi med øvre del av ryggen. Du holder vanlig nedtrekk, så holder du brett på stanga. Du skal bruke øvre del av ryggen til å dra ned. Strekk ut leddet helt på toppen, koble på ryggen og dra nedover. Fra siden ser du jeg sitter forholdsvis rett i ryggen, helt innåt den puta, og så har jeg overkroppen min litt tilbake. Sittende roing går litt mer på midtre del av ryggen. Her er det veldig viktig at du går bakover med skuldrene, god holdning, bruker armene dine og midtre del av ryggen til å trekke tilbake. Albuene skal være langs kroppen hele veien. Korsryggen skal være mest mulig i ro. Du skal bare lene deg frem med øvre del av rygg når du går fremover. Klippe sammen albuene bak og ha dem tett inn til kroppen og stramme. Her ser dere at jeg går bak, strekker meg litt frem før jeg tar med vekta bak igjen. Nå går vi videre på benpress, som tar hele beinet ditt, lår, rumpa og alt. Du kan ha beina dine smalt og samlet, du kan sette dem litt bredere, og du kan sette dem nett på. Forskjellige der, nå stopper jeg videoen litt. Ved at du har dem smalt og sammen, så jobber vi mye med baksida. Hvis du har dem litt mer utover, så jobber vi mer på fremsida lår og utsida lår. Jeg liker best å kjøre dem der. Da har jeg beina litt bredere enn skulderbredd avstand. Har hele fotbladet ned i, og skyver med hele fotbladet, og presser beina oppover. Rumpa og ryggen skal ligge ned i hele veien. Ja, her ser dere at jeg kjører med smalere beinstilling, så det går mer på baksida lår.
Og så kan du ha den oppe der, men da får du ikke like lang arbeidsbane, så du kan ta på litt mer vekt, og da går det veldig mye på fremsiden lår. Siden så ser dere at jeg har ryggen min ned hele tiden. Rumpa letter ikke fra setet når knene mine er i bunn. Her er også veldig viktig å holde på det buktrykket du har i magen, som man ofte snakker om man må i baseløft, som knebøy og markløft. Og benpress er en veldig bra erstatningsøvelse, for eksempel for knebøy, for her slipper du ikke å tenke på ryggen din og sånn her, og holde den rett. Så kan du velge om du vil kjøre fremsida eller baksida lår en dag. Så her jobber du med baksida, leg curl, sitt i maskin, holde knea rett frem og i ro, og presse med baksida lår. Og så en annen dag, for eksempel når du kjører programmet her, så kan du kjøre fremsida lår. Her skal du sitte med rumpa i ro og skyve anklene oppover, så de blir på linje med lårene dine. Og det her svir nå så sykt i fremsida. Veldig bra og enkel øvelse. Neste, ryggøv. Her jobber vi med korsryggen. Jeg har lagt ut en veldig bra og nøyaktig beskrivelse av hvordan du gjør ryggøv på Instagramen min. Du skal i hvert fall ha den puta ved hoftekammen din, og bruke korsryggen til å dra deg opp. Eldre bra erstatningsøvelse for mark. Og her ser dere også, jeg kjører den med litt krommet rygg, så jeg ser inn mot navlen min i bunn, og da får jeg med hele ryggraden. Den bruker jeg ofte som oppvarming, men er også en veldig bra øvelse. Så går vi videre på bakside skulder. Veldig bra for dem som jobber ved kontoret der. Her kjører vi facepuls. Så her skal du ha kabelen midt i foran øynene dine, og dra den inn. Albuene skal peke rett ut, og så skal du klemme sammen bakre delen av musklene dine i bunn. Strekk ut albuene helt før du drar innover. Jeg ser det på siden, albuene er helt ut, og jeg lener meg litt bakover. Stramme kjernen her også, bruker kjernen på alle øvelser. Gratis kjernetrening. Så går vi på noen enkle armøvelser. Her jobber vi med baksiden arm og triceps. Her bruker jeg kabel og skyver ned og ut på siden av kroppen min. Låser albuene inn mot midja, og så går jeg 90 grader opp i hendene før jeg jobber ned igjen. Gjerne stoppe og holde i bunn, så du kjenner du jobber med baksiden. Som du ser, er albuene mine helt inntil midja. Hvis du merker at den begynner å følge oppover med kroppen og går ut av midja, så har du på litt tung belastning. Gjør det riktig først. En annen skuldervariant. Sidehev. Lås på plass skuldrene bakover. Ta armene rett ut i været, og ikke over skulderhøyde. Du tar dem bare rett ut. Senke farta rolig ned. Her er en av favorittøvelsene mine for skuldre. Og sånn her, da blir det for tungt, for da må du jobbe litt med knea, og du løfter den over hodet. No go. Siste øvelsen jeg viser i dag er biceps curl med manualer. Her igjen, låse albuen inn til midja, strekk ut hele albuen før du bruker fremsiden arm til å skyve vekta oppover. Det var en kjapp og gærlig beskrivelse av økta. Hvis det er noe mer du lurer på angående utførelse og sånn der, så bare spør om det. Og om du har noen tema som nybegynner du lurer på, som jeg skal ta opp i mine neste videoer, hva jeg skal gå inn på som er treningsrelatert eller matrelatert, så håper jeg denne serien blir veldig informasjonsrik og nyttig, og at du får lyst til å trene. Ha det!